Velkommen til ukens WebTV og dagens markedsrapport fra Investec mandag 29. januar. I dag så skal vi se på sider som gikk inn i modellporteføljen. Vi skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. Men aller først så tar vi en titt på det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en tilnærmet horisontal utvikling for S&P 500 på fredag. Indeksen slutter på 4891 poeng, noe som er falt på 0,1%. For uke som het viste indeksen oppgang på 1,1%. S&P 500 venter med dette ned til 6 dager med oppgang. S&P 500 viser en sterk utvikling innenfor en stigende trend på mellomlang sikt. Det er ingen motstand i kursdiagrammet, og videre oppgang indikeres. Ved en reaksjon tilbake har indeksen støtte ved 4590 poeng. S&P 500 anses samlet sett teknisk svakt positiv på middelslang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløkken, som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Sidi, som gikk inn i modellporteføljen. Så, hovedindeksen, jeg tror vi bare tar det kjempefort. Det er ikke mye forandring her. Den ligger mellom støtte ved 12,50 cirka, motstand ved 13,13 eller opp mot all time high 13,23. Vi har et nøytralt bilde. Hafsa er ganske nøytral, innsidehandler er omtrent som vanlig, så vi har en nøytral anbefaling på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Men den går da ut av modellportføljen nå, og så tar vi inn Sidrill i stedet for. Vi ønsker jo i utgangspunktet å ha noe eksponering mot olje, siden det er så tung sektor på Oslo Børs. Og nå er det Sidrill som vi da har valgt inn, som er kanskje den sterkeste oljerelaterte aksjen nå på Oslo Børs, eller i hvert fall en av de som er sterke. Så her er det jo da en stigende trend. Den har jo, skal vi se hvilken stigningstakt den har. Den stiger med 64% årlig. Og det vi også ser, det trendtaket er på 733 kroner. Så hvis denne fortsetter opp innenfor trenden og går opp til taket, så er det over 50% opp. Så bra oppside i Sidrill. Likevel så er ikke volatiliteten så veldig høy, 17% på månedsbasis, så vi ser det er medium risiko. Så er det jo litt motstand her på kort sikt. Den driver og tester dette nivået nå, 480 eller opp mot 490 kanskje. Så der har den toppet ut flere ganger tidligere, så det kan jo være en del investorer som tenker den er dyr. Om den kommer opp, eller når den ligger på disse nivåene nå, så det er det som utgjør motstanden av 480-490. Men hvis den da skulle bryte gjennom de nivåene, da vil jo alle som tenkte den var dyr her og har ligget med salgsordre, da vil de få solgt når kursen da går forbi nivåene deres. Så det vil da i tilfelle indikere at da er det en kjøperovervekt i Sidrill. Så vi får se nå da hva som skjer i dag, om den bryter opp gjennom disse nivåene. Og særlig hvis den går over 490, så vil det være et klart kjøpsignal for Sidrill. Uansett, den ser bra ut på mellomlang sikt, så den går da inn i modellporteføljen nå. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Sidrill, og Sidrill hadde en svak positiv utvikling på fredag og steg med 0,1%. Det ble også en svak positiv utvikling for Oslo Børs en del. Hovedindeksen endte på 1294 poeng, noe som er en oppgang på 0,7%. For uke som helhet viste indeksen oppgang på 1,2%. Oslo Børs har med dette steget 6 av de siste 7 dagene. La oss da ta en titt på København Fondsbørs, hvor det ble en stigning i markedet på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 2106 poeng, noe som er en oppgang på 0,2%. For uke som helhet viste indeksen oppgang på 1,3%. København Fondsbørs ligger i en stigende trend på mellomlang sikt, men har motstand ved 2145 poeng. Støtte finner vi ved 2090 poeng. Indeksen anses samlet sett teknisk svak positiv på middelslang sikt. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det en stigning i markedet der på fredag. Stockholmsbørsen endte på 888 poeng, noe som er en oppgang på 0,5%. For uken som helhet viste indeksen en oppgang på 3,3%. Dette var femte dag på rad indeksen steg. Stockholmsbørsen har brutt opp og gitt et kjøpsignal fra rektangelformasjon. Den møter motstand ved 888 poeng. Dette blir viktig å følge med på. Samlet sett så er Stockholmsbørsen svak positiv på middelslang sikt.
Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer med Investecs analyse eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.